Gode landsmøte. Vi må være partiet som er på lag med barna, og spesielt de sårbare barna. I 2019 så levde 11,7 av ungene våre i lavinntektsfamilier. Redd Barna er alvorlig bekymret for hvordan tallene vil se ut når denne forferdelige pandemien er over. For som vanlig så er det sånn at når krisene rammer, så er det de som har minst som rammes hardest. Aftenposten hadde i oppvekst de tilbake i 2015 overskriften «Iblant må jeg legge meg sulten». Vi har ikke alltid penger til mat hele måneden. «Iblant må jeg legge meg sulten om kvelden». For hvis vi skulle hatt råd til både mat om kvelden og matpakke, så hadde vi ikke hatt råd til matpakke dagen etterpå. Og det er så pinlig å være den som ikke har mat på skolen. Stavanger museum gjennomførte nylig prosjektet «Verdens rikeste land». Hvordan er det for unger å være utenfor? Leve i fattige familier? Ikke kunne delta på fritidsaktiviteter? Og ikke ha råd til å ha med seg mat på skolen? Der uttalte en av ungene, «Jeg har aldri likt matpausen på skolen. De andre fikk melk og frukt». Tidligere barneombud Reidar Gjermann har uttalt at gratis skolemat for alle er kanskje det viktigste tiltaket for å hindre sosial urettferdighet i Norge. Ingen barn i Norge, dersom vi som matpartiet skal styre landet, skal måtte legge seg sultne om kvelden fordi at de ikke har råd til både kveldsmat og matpakke. Vi kan ikke være det eneste landet i Europa uten Albania som ikke har skolemat. Og derfor så har vi dette som et eget program, eget forslag i det partiprogrammet som nå fremlegges. Målet vårt må være å redusere fattigdom, hjelpe ungene i utsatte familier, og på den måten forebygge utenforskap. Og jeg har store tro på at Trygve kan bli barnas statsministerkandidat. Takk.